sad. And then... Best to see the real only ball for that. Egg is the one. Protect them, please, go buy some things that be amazing. The bag of them. So you can go on to the next step. That is for the fun. Det är nästan mer prövt här. Nå ja, det är så kul. Kör med dig, hojta. Nå er det begynt å regne. Ja, fisk, jeg kjører ikke det. Men det tror jeg er med hjemme, sett. Ja, den synes jeg er fisk. Ja, fisk, jeg bare tror det. Det gikk jo, man. Jeg har vært hver dag, det har vært mye mat. Ja, men jeg har ikke lyst til det. Ikke lyst til det. Det er det ene, så.